Hei alle sammen! Team Skigo har forflyttet seg fra Italia til Tyskland, Oberammergau og König Ludwigslau. Starten på König Ludwigslau er der. I dag har vi i Team Skigo testet vært ute og testet. Det har vært fønvind og variasjon fra pluss 5 til pluss 9. Litt vanskelig forhold. Det regnet altså fryktelig mye i går, så det er utrolig grovkornet og gjennombløt snø. Det vi har testet i dag på gli er, som alltid, på et såpass langt løp som König er, LF graffitibånd. Viktig nå at dere børster godt ut, få bort all mulig glider fra strukturen, for nå vil du ha mest mulig struktur for å opprettholde den beste glien. På glider så hadde vi helt klar seier til HF gull, og på toppen så hadde vi CM10 florkloss. Denne stryker du på, brenner inn på relativt høy varme og børster godt. Helt på toppen for å få det siste ytterste, så la vi CM10 flytende, men dette er for de spesielt interesserte. På feste så hadde vi XE blå isklistrebånd fra Skigo. Tynt lag, kun for at slitasjestyrken skal være der. Så la vi et tynt lag med HF fiolett og et fint lag med HF gul oppå. HF gul er jo da gul glider for plussforhold med relativt mye flor. Ga kjempegod gli også. Følg med oss på skigo.no, Twitter og Facebook, og nå ikke minst på Instagram. Legg ut bilder og vær med på en rekke konkurranser. Vi ses. Hei!